President, jeg føler behov for å ta ordet i denne viktige debatten. Fordi at vi ble alle sammen berørt av dokumentaren selvfølgelig om griseproduksjon som skjedde. Det ble tatt viktige grep. Det ble gjort grep i forhold til mattilsynet. Der er man i gang med en god jobbing for å bedre på forholdene, for å bedre på rutinene. Det har jeg stor tillit til at blir gjennomført. Men når vi ser angrep gang på matproduksjon i Norge, fordi at griseproduksjon er også matproduksjon. Kyllingproduksjon er også viktig matproduksjon. Da må vi også se de bildene og besøke de gårdene som har fantastisk god matproduksjon på grisegårder, hos kyllingprodusenter. Høyres landbruksnettverk med damer her fra salen, vi besøker stadig dyktige bønder. Vi var besøkt Åsbakk gård i Bodø, en fantastisk engasjert ung familie som har bygd opp en fantastisk industri. Det er sånne ting som vi er nødt til å framsnakke også i denne sal. Og ikke, vi skal være opptatt av dyrehelse, men når det gjøres mye god dyrehelse på gårdene våre, så må vi også være med, ta med oss det bildet i denne situasjonen. Jeg synes det er viktig at det som gjøres nå i Mattilsynet for å få til forbedringer, det skal gjennomføres. Men vi har også et ansvar for å sørge for at matproduksjon, gårdsproduksjon, er spredt over hele landet, og den er god. Og der er mange gode eksempler, og dem må vi framsnakke.